Nytt program, nye muligheter og ny meny. Det Bjerke danner om av V76. Vi kan vel si at vi har svømt I menyer den siste uka, Espen. Ja da, det vi har gjort det, og vi har vært på dypt vann en gang, men det, vi står på, det går litt opp og ned. Noe sitter og noe sitter ikke. Du kan begynne, første avdeling. Ja, det et kalbosløp da, hvor hestene var ut mot hverandre før, noen av dem I hvert fall. Og nå står jo nå måtte teknikerken 20 meter bedre inne enn ni Helinfaksen. Der dog løpesnor, og teknikerken den var I hvert fall god sist, og knekker jo regelrett Helinfaksen, som nå har fått et løp I kroppen, kan jo sikkert være forbedret med det løpet. Det blir litt drøyt da, å skal stå på teknikerken og på en måte ha jagd den såpass lenge, og nå har han blitt favoritt, og har han vinnet et løp, og det var det første løpet på lenge, så ja, jeg er ikke helt sikker på. Ni Helinfaksen kan være forbedret med løpet I kroppen, synes du med en Pedro så spennende til? I første spor, men jeg vet ikke hva guttene sier. Jeg synes Thor Rognfaks står litt spennende til, hvis den som han var I slutten av januar, når han til slutt kom foran og trava 24 tidlig på året med en vinterbane ved den anledning, så Rognfaks, Thor bak Tekno din sist, jeg litt spent på. Ellers det 8 Tekno I Erken, 9 Helinfaksen vil jeg tro gå fram med løpet kroppen, altså han så rett og slett litt tung ut sist, så jeg kunne godt tenkt meg å ha på de tre tidlig. Nei, jeg mest tro på Teknikerken, men det som Espen sier, nå en favoritt og mye spilt, men han klart han slo Helinfaksen fra likestart og så foran her nå, så... Men Pedrus har jakta så mye, så hvis jeg kan få på den, så vil jeg gjerne det, selv om hesten var litt tam sist, var den god gangen før, men I det løpet der, så jeg trøblet det at Tord Viking klarte den til 20 meter på den der, så... ja. Nå står den I spor 1, og ganske god fra start, så han blir helt sikkert lite spilt. 1, 2, 8, 9, kjøper vi det? Ja, eventuelt Thor Viking som femtes, men ja, det greit for meg. Jeg tror det egentlig står mellom 8 og 9, men de andre jo litt interessante på innsatsprosentene. På med femtes foreløpet da, siden vi først velger å dekke og vil justere til slutt. Andre avdeling I spillet, du kan starte, Hasse. Takk for det. Det tror jeg rett og slett et løp hvor det handler om en banker. Ni bra og turbo. Det rett og slett var riktig at du skulle starte. Nei, bra og turbo synes jeg var kanon god sist på åring. Altså, når jeg var der sånn og så at jeg var nesten sikker på at bra og turbo skulle klare å svare ut Fetteren Treger de siste 100 meterne. Men så liksom Fetteren Treger, som en annen klasse, klart å kaste seg foran på slutt. Har gjort kanon god løp hele tiden og bra og turbo. Geir Via Gunnarsen opp igjen. Spor 9 nå tror jeg kanskje bare en fordel. Jeg tror jeg vinner. Vet du hva, Asse? Nei. Jeg var såpass god at jeg visste løpet på Riksfot direkte, selv Norge har sett det også. Så bra! Nei, det var bra med turbo, ikke bra løp. Trond Lindbakk var veldig godt fornøyd med å sitte rolig så utfor, og han ble nummer to, tappte kun for Fetteren Tegge. Klart førstevalg for meg, så jeg har tapt så mye penger på bra turbo før, så jeg kan godt bli med og ta og spille banker på den en gang til. Jeg synes den I kjempeform, står for han et helt riktig startspor. Jeg står I rygg på nummer to gangtrøtt også, som bra ut, så... Nei, det for meg en eller mange. Det okay. Det Bravo Turbo, ellers det veldig mange. Og skal vi stå da, på en da, eller forløpig? Ja, det kan vi likerne gjøre aldri. Banker på ni Bravo Turbo. Ikke første gang, ikke siste gang antagelig. Tredje avdeling. To, this is it. Var jo veldig bra I seiersløpet på Biri. Ja, jeg tror han vinner. Vi kan se litt på det løpet der. Jeg synes disse sitt var veldig bra. Litt dum var det før start, men oppasseren sa at det var ikke noe bry seg om, og det viste seg at det var dønn riktig, for disse sitt gjør et sterkt løp like god gangen før. Står et perfekt startspor, god fra start. Jeg tror det en banker. Ja, overrasket jo litt Nessis da, når det var såpass bra ut fra start, for sleit jo litt bak bilen og sånn I fjor, og dette en god sjanse for nummer to, disse sitt. Jeg tror det handler om en vinner her også. Så mye annet å legge til. Jeg faktisk enig at med det startsporet der så kan Høytond velge litt også, selv om det større oppgaver utover, så tror jeg at hun slår staven inn I Kiafa og She's My Dream. En hest som står I et bra spor nå, og som har vært god I siste, nummer tre Starfish & Coffee, men jeg tror den blir nummer to eller tre. Vi dobler ikke med den. Nei. Fjerde avdeling, et løp for 4- og 5-åringer. Anders, hva synes du vi skal begynne med her? 4 Moves Like Jagger, den har jeg sans for, synes det en veldig god hest, den rask og sterk traver, 2 Tommy sin, den var god på berket sitt mot bare Trond, så for meg så det 2 og 4 I topp. Det jeg helt enig I. Nummer 2 Tommy sin var veldig god fra dødens sist, nummer 4 Moves Like Jagger var bra sist, det muligens nummer 1 Eleanor Boko, som ja, det den tredje hesten min. Jeg enig I det at Eleanor Boko tredje hesten var vel kanongod til en avslutning tidligere I raden her og møtte Disse Sandfield, Gotlingtraveren, det?
Ja, i hvert fall så tror jeg det var gjorde det i hvert fall nesten en kanonprestasjon. Jeg liker Elnor Boko når den er på topp. My Dream Come True nevnte jeg litt sist. Den tror hesten tror jeg er i utvikling med trykk hvem vinner fra bakspor mot disse hestene nå, men det kan være noe deretter samme support attitude, men får vi på en så er jeg fornøyd i den fjerde avdelingen. Skal få på den, Espen? Ja, jeg synes det. 1, 2, 4. 4 Moves Like Jagger er bra danselott, Espen. Fin den. Femte avdeling. Ni Lustra Loke jakter sin fjerde strake. Ja, kan godt komme av den. Var veldig bra sist og kan fort vinne dette, dette løpet her. Vi kan se på det her. Ernst Petter Knudsen, han sitter bakpå, holdt jeg på å si, for den gjør et kjempeløp og vinner greit dette løpet. Det nummer 6, Stenslik Martin, som jeg liker, og ser som det har blitt litt mer stabil nå. Nummer 5, Sherikan, står 20 meter bedre inne nå, kontra Lustraloke fra løpet sist, så disse tre her er i topp nummer 1. Velspalo er nok fjerde hesten for min der. Jeg synes den skuffet litt grann sist i løpet som i den halvraden der. Var ikke all verden da, synes jeg. 6 og 9 er de to første for meg. Nummer 6, Stensvik Morting, litt skuffet over den sist. Han var tam. Når han gikk ut i angrep, så beit det bra en liten bit, og så var det plutselig helt over. Tidsmessig gikk han jo greit, men det er en god Stensvik Morting, så hvis han er tilbake sånn som han er på sitt aller beste, så er han god nok. Ja, vanskelig for å se noe annet enn de to. Jeg synes nesten at Neil Lustra Loki er en alternativ banker, for jeg tror han vinner mye enklere enn hva det ser ut til sist. Gangen før der så var han kanongod, var med på en drøy innledning på rundt 23 første fem, vinner på en høy 26-tid, og jeg tror Lustra Loke er mulig vinner, men jeg ser at Stensvik Martin er hesten imot. Ok, 6-9 eller bare 9? Nei, det må bli 6-9. Stensvik Martin må ha på den, synes jeg er mer stabil, og ja, det er utfordrende. Det er greit at vi har møret etter Solvalla, men det står i 15 kroner etter 5 løp, så vi kan ha råd til å bruke 2 hester. Jeg skulle til å si det, er det virkelig blitt så blakket? Godt så gært. Det ser ikke bra ut da. Ok, sjette avdeling, 8 Royal Eyes, tappert løp sist, endte på 12 blank, det holdt ikke til å vinne. Nei, det gjorde ikke det, for Punk fikk åpning og kom som en vinn bak fra. Men nummer 8, Royal Eyes, det lukter litt sånn Champis og Smoking av det navnet der også. Det er en veldig god hest. Det er, ja, må jo få fullt godkjent for dette løpet her. Nå er det jo 8. spor igjen da. Nå er det snakk om 2100 meter. Det tror jeg ikke er en ulempe. Jeg tror det egentlig kanskje er en fordel. Men den møter en del gode hester nå med en story online. Den er rask ut og kan fort sitte til et. Nummer 4, Dave Briggs var inne og kikket på og tappte for Chocolate. Det kom som en vind ute i banen. Kameramann, han fikk med Dave Briggs de siste 60 meter, for han kom helt ytterst. Og nummer 7, Ronato, har også vært bra. Jeg tror det måtte Royal Eyes vinne, men dette er på en måte motbudene. Nummer 6, Hawken, kanskje etter pause. Ja, vi har flørt en beach også, da. Ja, kanskje det nå. Det er god hester til løpet her. Ja. Det er fint løp, absolutt. Nei, jeg er litt enig, det blir 8 Royal Eyes, eller mange for min del. Og nå er spørsmålet hva vi skal gjøre, om vi skal nesten ja, se hva vi gjør i bånd, eller levere dem flere ganger, eller om vi skal begynne å gardere opp Royal Eyes. Ja, nå er spørsmålet hvem dere ønsker å stå på. 9 Bravo Turbo i andre avdeling, eller 8 Royal Eyes i den sjette avdelingen. Jeg antar at 2 disse sitt skal stå alene uansett i den tredje avdelingen. Dere bestemmer. Vi kan ta siste avdeling først. Hva mener du, Anders? Se an litt. Hvis vi garderer først, da tar vi 1, 3, 4, 6 og 7. Det er de som kan vinne løpet bak Ronato. 1, 3, 4, 6, 7? Ja. Yes. Ja. Ikke Vindiamik. 11 år da, vi får på den. Siste avdeling i V76-spillet, Global Oracle. Vi snakket veldig varmt om den sist. Nå har han fått spor 4, og det er jo ikke så verst del. Han fått spor 5 sist. Nei, vi måtte virkelig ta tak i Hasse for å få stilt den banker sist. Så vi må se hva vi gjør nå. Jeg synes han gjorde et bra løp i Global Oracle, men i det løpet der da, så gjorde jo Scarlett Shedé et kjempeløp. Mm. Det må jeg bare si. Den galopperte og kom veldig bra tilbake til slutt, så nå står den i et helt perfekt startspor. Og så blir Global Oracle hakket mer spilt enn sist da? Ja, det blir sikkert, for han ble vel et annet valg sist, og Migration som var mye spilt i det samme løpet, så men det er en grei favoritt. Han er god fra start og kan muligens gjøre sitt tet. 3-4 på forløpig. Ja, det er mange gode hester. Det er et åpent løp. Spørs hva de gjør med en Urban Barsk da, om de skal prøve å sitte foran med den. Jeg vet ikke om de skal det. Det får vi se på. Nummer 12, Love Voice, må jo på selv fra det sporet. Det er en kjempeheist. Nå måtte ikke Aprino BR. Den var dårlig sist, men da var vi hesten tett i halsen, sier de. Nummer 5, Bruno Di Quattro.
kommer ut etter pause og halsoperert, den jo bra på sitt beste der. Mm. Det flere gode I dette laget. Du har nummer 10 Indoor Voices også. 11 Silverlight. Det mange gode hester. Silverlight var ikke den foran Ingegis. Ikke, ikke den jenten har på hand over vinneren Ingegis. Nessis, og sånn sett så må den på. Den, da? Den må på. Den Urban Barstad. Ja. Ja. Den må på den også. Og 10 Indoor Voices. Sånn, nå brukte dere opp mye av pengene med en gang. Det greit å ha litt å strø på med til slutt. 8,40, ikke det greit da? Det eventuelt... Vi kan ikke doble noe, i hvert fall det får ikke lov til. Nei. Det gærent, at de ikke så gærne de tre som vi ikke har på, eller altså. Nivåle Belisse har gjort noen pangløp av og til. Ja. Og Bear Beta nummer 7, den har fått et løp I kroppen. 6 Cutting Edge synes jeg veldig variabel, den har vært ganske bra I det siste løpet. Det ja. Dere må ta litt valg også da. 8,40. Har du råd til mer, kan du ta på resten, kan vi ikke si det sånn? Jo. Skal vi kjøpe en sånn? Mm. Ja. Greit. Gutter tar større sjanser enn dette I sitt liv. Vi har stå på 8,40 denne uka her på dette forslaget. Tvi, tvi. 17,30. Da kjører vi I gang med hashtag V76.